Velkommen til Valgets kvaler. En særdeles udemokratisk utstilling som ble laget til valget i høsten 2015. Det handler litt om identitet, og det handler om valg selvfølgelig. Og det handler om hva som er virkelig, og litt om det nasjonale. Her ser du et bilde av en kunstner, nederlandsk kunstner, Danielle Davidsson. Det ble vel malt for 20 år siden, da hun gikk på Minerva kunstakademi i Groningen. Det er en veldig trist mann. Ja, og den er litt i den tradisjonen til Bas Jan Ader. Hvis du har sett de videoene, så synes jeg det minner veldig om akkurat den der overdreve, triste fortvilelsen. Og det var et veldig, ja, veldig ungdomsbilde, kan du si, til Danielle Davidsson. Her har vi Marianne Lund sine tegninger. Skal vi gå litt nærmere, så se hva vi ser her. Dere kjenner jo hos sine arbeider, hvor det da blir arbeider med blyant. Alt er den samme. Hun jobber med linjer, og da er det avhengig av dagsformen, og hvordan kroppen oppfører seg, og hvordan linjene til slutt blir. Her ser dere jo, hvis jeg ser punktene, så ser dere under her, hvor hun har stoppet etter økta. Ja. Og det har jo også med valg å gjøre, men også med noen ganger at ikke man kanskje har valg, og man må følge det som kroppen gjør. Marianne Lund, lokalkunstner. Dette er et arbeid som kommer her, det er Dolph Kessler. Dette er et flott, flott bilde. Dolph Kessler er i 60-årene og tok ganske sent akademiet i Nederland. Han er fotograf. Har jobbet veldig intenst som fotograf en tid. Dette er Bouvetøya, som ligger veldig langt sør mot Antarktis. Norsk, faktisk. Norskøy. Fullstendig utilgjengelig, vanskelig å komme på. Å gå i land. De prøver å kalle det et observasjonssted. Og de prøver å sette ned noen konteiner noen ganger, men de blir bare feid av gårde. Det er alltid dårlig vær. Dette er en av de fine, få fine dagene som var på Bouvetøya for noen år siden her. Dolph Kessler er veldig fascinert av det norske landskapet. Han har brukt mye tid på å fotografere det. Dette er et av hans prosjekter, Bouvetøya. Jeg har en hel serie av den, som jeg er veldig stolt av. Og her har vi en annen kjent kunstner, for dere i Kristiansand i hvert fall, The Moon. Jeg tror dette heter Eden faktisk, dette arbeidet her. Hvor han da bruker vannet som en kilde for energi, men også for mystikk og for noe eksistensielt. Så ser det jo ut som et vannkraftverk. Men det minner oss også om et tempel. Et slags tempel. Som igjen speiles over i det mer halvt sakrale. Det er en båt som går over en elv til eller fra dødsriket. Så har du livets tre, selvfølgelig. Ja. Det er mange valg her også, men det har mest med kanskje identitet å gjøre. Dette bildet her. The Moon. Her har vi en annen kunstner, lokal kunstner. Erlend Helling Larsen. Han jeg tror jeg husker han fortalte at han begynte å jobbe på denne måten da han var i New York.
Og i studio hos en større kunstner som jeg har glemt navnet på nå. Dette er skrift på servietter. Det er en måte han har jobbet med veldig lenge. Disse synes jeg er veldig fine. Og det, jo, han skriver jo her faktisk opp saker og ting. Det handler mer om det han jobber med i kunsten enn andre dagligdags ting, men det er jo dagligdags for noen, også for han. Så her handler det mer om kunstnerprosessene som da blir omsatt på den servietten og bearbeidet etterpå. Erlend Larsen. Her har vi et større bilde av nederlandsk kunstner Martelt van Vure. Det er en serie på, ja, kanskje ikke mer enn 8 av disse dokkene som hun tegnte. Det er pastellkritt og blyant. Det er en slags kjønnsløs skikkelse, men med en fin navle her, så du ser at den er... Det er noe organisk i den. Har litt med identitet å gjøre. Det vekselbare ved identitet. Her har du et arbeid av Jåran Abusland. Og det er da et bord som er brent, blitt brent. Har hun tatt bilder, og det som er til høyre, det er da restene av bordet. Hun har brukt asker faktisk til silketrykket her. Så dette er silketrykk av det fotografiet hun har tatt, og i mediumet så ligger også asker. Dette har jo med valg å gjøre også. Det var hele utstillingen hun hadde her i 2014, i desember. Det å bli kvitt med ting hun ikke ville ha lenger, for eksempel. Og i hvilken grad man klarer å kvitte seg med det. Jåran Abusland. Og her har vi en kjent Kristiansands kunstner, Hans Bentsen. En av de beste grafikere vi har, tror jeg. Og dette er bare veldig vakkert. Vakkert bilde. Det heter Lys. Og det er vakkert hvordan han får fram det dramatiske landskapet. Og så er det en person der og kikker ut. Veldig fin romantisk tradisjon. Hans Bentsen. Og da skal vi gå videre i det neste rommet. Her ser vi noe allerede. Her har vi fotografiene til Johan Otto Weiser. Det er jo alltid vanskelig å fotografere et fotografi. Uansett så ser vi at han har fått frem de utrolig vakre fargene. Han har visst jobbet med undereksponering av bildene for de som vet noe om fotografi. Dette er fra Prestebekken, og det er fra utstillingen han hadde her i begynnelsen av 2015, hvor da hele Prestebekken ble behandlet og fikk på en måte en dokumentasjon og viste kanskje litt om prosessen til og valgene rundt det å bevare eller å bare la fare det å, at naturen
enten må kontrolleres eller at den lar den styre seg selv. Og om det er mulig, hva er i så fall mulig? Hvor mye kan man kontrollere før det egentlig bare blir kaos eller tar overhånd selv? Naturen da. Johan Otto Weiser. Dette er Zoltín Peter, nederlandsk kunstner, som også jobber med landskap. Han oversetter landskaper til sitt språk. Han bruker da de forskjellige symbolene på sin måte. Og så har han for eksempel horisonten, kan du se her. Og så ser du forskjellige skyer, eventuelt. Han jobber også mye med kart. Og steder i kartet, krysset, linjer, meridianer, vann er også veldig viktig. Så dette er egentlig moderne landskapsbilder. Her ser du også en regnbue og et fossefall. For eksempel, dette er jo et billedspråk som han har utviklet over lengre tid. Han er nå nesten 80 år gammel, nederlender, og er veldig fascinert av Norge. Dette er Jan Lohmann, som også var veldig fascinert av Norge. Han er omsider død for kanskje 10 år siden. Dette heter Norge faktisk, dette bildet. Og det er en del av en serie som han lager på 80-tallet rundt Norge og hele kystlinja av Norge. Dette er Sigrid Thorbjørnsen. Som du ser så er det et typisk gammelt familieportrett. Det er tatt fra Tveitetunet i Valle i Setesdalen. Og det har noe med ektehet å gjøre. Hva er ekte? Et typisk tradisjonsbilde, men det er jo ikke lenger sånn som man tar bilder av familien nå. Så det er jo på en måte falskt. Det er ikke riktig, det er ikke ekte. Så til slutt så vil jeg gjerne vise dette bildet her. Det er jo Kinga Kovács. Ungarsk, bor i Romania, har brukt et typisk folkeuttrykk derifra, festet på lerretet, så har hun forbundet det med en stein, en norsk stein, med den typiske treenighetssymbolet, men som egentlig er et gammelt keltisk symbol. Hello Connections, bestilt ut her i 2014 i forbindelse med Kreart, som var i Kristiansand. Kommunen har et utvekslingsprogram. Så dette bildet, eller denne installasjonen, den sier litt om nasjonalitet, ektehet, hva er hva er det som er det virkelig ekte nasjonale? Hva er det som vi faktisk lager og som skaper og som da kaller typisk nasjonalt? Det var det. Takk skal dere ha. Det var valgets kvaler.